du kan tvile, du kan opponere, og du kan mene så mye du bare vil. Men ungdommen kommer til å endre markedene. Markedene tar ikke stilling til om det er du eller om det er FNs klimapanel som har rett eller galt. Greta og alle disse ungdommene som streiker, de tenker jo bare på sin egen fremtid. Hvem sin fremtid skulle de tenke på? Tvert imot så er det de engasjerte klimabrølerne som om 20-30 år kommer til å være ja, både forbrukere, men også kommer til å være næringslivslederne og sitte med deres posisjoner. Samfunnet forventer at dere skal levere på vår velferd og det det koster. Samtidig så får dere ekstreme forventninger og egentlig ganske mye kjeft for å ikke hjelpe det grønne skiftet. Der sammenligner vi med Johan Sverdrup med et kanadisk oljesand, så det er altså 100 ganger større utslipp forbundet med kanadisk oljesand enn det vårt nystartet felt, fantastiske Sverdrup. Det er kjempebra med 0,7 kilo CO2 per fat olje produsert. Det er helt utrolig bra. Men det hjelper så lite når bruken frigjør all den CO2 vi ikke har brukt. Vi må ikke kaste ut barnet med badevannet. Vi skal nå målene i Parisavtalen, men da trenger vi gassen, og vi trenger kompetansen i sektoren. Og det betyr at vi fortsatt må rekruttere unge til petroleumssektoren. Og det som er utrolig viktig er å komme ut av en posisjon hvor det er olje og gass mot det grønne skiftet. Så jeg tror at dette er et must for oljeindustrien, jeg utfordrer dere på det, og så er et license for operate til mange. Det betyr at det burde ha vært grunnlag for en industrialisering. Det tok tid før man gikk fra Hywind, den ene Hywind, til man nå får Hywind Tampen, men det er det som skal til. For alle vet at norsk petroleumsressurser, de er ikke evige, og vi vet at det ikke er funnet særlige ressurser de senere årene. Og vi vet at vi må forberede leverandørindustrien på tøffe omstillinger. Og vi ansatte, vi vet at når det er tøffe omstillinger, så slår det rett inn på våre medlemmer. Og vi vet at vi er helt avhengig av den norske modellen, samarbeidsmodellen, som selvfølgelig begynner å knake når det blir tøft. Vi er helt avhengig av at den står seg når vi skal gjennom de tøffe omstillingene. Petroleumsnæringen bringer med seg kompetanse og teknologi, som igjen åpner muligheter i andre næringer, enten det er mineraler på havbunnen, havbruk, miljøovervåkning fra verdensrommet, operasjoner i, på og under havet, eller på sykehuset. Leverandørindustri, oljeindustri, akademia sammen, så er det utrolig hva vi har fått det før, og jeg tror at det er utrolig hva vi kan få til nå. Så her er jeg optimist. Men ikke tro at dette ikke kommer til å koste. Det kommer til å koste jævlig mye fram igjennom. Takk.